Og I det ferie at tala om Johannes evangelium, 3 kapittel. Den kapitlen hever 36 vers, og kapitlen kan bytast ut 2. Det 21 de første versene som om søvna om den kjente mannen som Nicodemus, som vi men kan høre om. Og resten av kapitlen fra vers 22 til 36, det kunne vi ha iveskriftene «Søgnaste vittnesborder Johannes døybara». Fyrre helten som sagt om denne mannen, Nicodemus. Og jeg halte at jeg får lese 5 første versene i kapitlen. Det stendes hållet. Mittlen fariseerne var med over, og Nicodemus, en råherre i jødene. Han kom til hans av natt og sier vi han, «Rabbi, vi vet at du tjenere kommer fra gode, du ønsken kan gjøre hesiteten som du gjørst, utan goder vi honom. Jesus svarer i honom, sannelig, sier til her, ved å ønske føtter av nødjon, kan han ikke suttje rujtjegods. Nicodemus sier vi han, hvordan kan nekkar være føtter, da han våren gamal? Man han for kunne fære inn i lov med årsøyner og være føtter. Jesus svarer, sannelig, sier til her, ved å ønske føtter av vattnet og anta, kan han ikke komme inn i rujtjegods. Vi ser ikke her at i det første versen at vi får liksom två opplysningar om Nicodemus. Anna til at han fariseere, og hitt at han var en råherre jødene. Og da vi så kommer sin langere ut i kapitlen som vi får komme til, så leser vi i vers 20 at Jesus kallar han for en lærere av Israels. Så vi har trutjare opplysningar om han, og så har vi et øynetræt som jeg skal nevne. Det første tid at han var en fariseere, og det var en øyelig vellærd med over, og en som kjente Gamla testamentet, eller særlig Moselåna, sera vel, og han helt henne øyelig strenglige øysene, og han tror jo god, og han helt seg nekk til skriften her. Samstundes som at fariseerne, som vi leser om Nye testamentet, godtok ikke Jesus, og var i rønt og være hans største og mølste menn. Så leser vi også at han var en råherre i jødene. Det betyr til at han var limer i sin hova ranen som var her i jødedommen, som var halvfjerds menn, og hadde hakst og antall og arbeid i øtlen jødedommen. Og det var et ekkert virst og ser arbeiderfullt starv. Og som jeg nevnte, Jesus kallte han lærere av Israels, og det viser at han var en vellærd medvor. Han lærte i øtlen hine, helst kanskje øysene tar som var i Iranen. Og den fjerde opplysningen som vi kunne tenke vi om Nicodemus, det som stender i Johannes 19 og vers 23, her det stender at han kom, som vi øyne for å komme til, at han kom og tog Jesus ned av krossen, sammen med øyne som Simeon, og løtte han under grøv, og det stender at Nicodemus kom ved en blanding av myrra og aloe, en 100 pund, og det var omøtelige nekv og kostet en nekva penger. Så leser vi jo her at Johannes han kom til Jesus av natt, og vi vet ikke årsøkene til det, hvor han måtte komme til Jesus av natt, men helt det var at det var helst tog at han gjør det av øtta for å være sattur, og at han følte Jesus tog om nattene, for at jeg spør han om noen ting som han ville vite. Og en annen mulighet selv om det han at Nicodemus, han hukte inn i seg sjølven, og han sa til at han var en sintare, og han var en harst kattlaver medver, som enda måtte fære av sted om nattene for at hitta Jesus. Vi vet det ikke, men i øtlenføren kunne vi glede oss i Jesus, at det blir alltid til å komme til Jesus. Og det var også det beste som Nicodemus kunne gjøre, det var hese nattene affære til Jesus. Og
han kommer så til Jesus, og så vil jeg også at han spyr enda spørningen, her vi vite at vår lærere kom fra gode, til ønsken kan gjøre seg til som to gjørs utan gode vinen. Det sier dere i første omfære at Nicodemus, han virkjente ikke Jesus som til han var god, som var kommet her nye av hjørnet av å være frelser i hømstens. Og han så lykker som mange i det, at de vil kjenne Jesus som en støren og gauan mann, og en gauan lærere, eller hva vi noen kaller, eller profet, men de vil ikke vil kjenne han som den øyneste, og kan frelse mennesker fra evig døme. Men det kan også være at Nicodemus mulig var bare kommet til Jesus så noktene for at få et godt prat ved han, tjekke seg sin ved han om meninger, og kanskje vite hver det var samtidig og hver det var osamtidig. Kanskje han ville bare lykke som vi pleier å si før, skulle følge han på tennene. Vi vet det ikke, men i øtlen føren så grøp Jesus chansen hesa nottene og for bort til sækene. Han kom til færre inn i et kjerk vi Nicodemus, ut fra tog som Nicodemus sier, og kanskje sagt, ja, men to sier til og til om meg, men vet du hvor jeg og så framveis? Nei, han får bort til sækene og sier i 3. verset, sannelig sier til her, ved han ikke føtter av nødjon, kan han ikke suttje rydgjegods. Her å være føtter av nødjon kan også omsettes å være føtter omanfra. Og dette her var røyn og grøy tala fra Jesus i hese noktene. Og så løs det, for i øyt og kvørst menneske, at de må være født av nødjon for at kunne komme inn og i rydgjegods. Og Jesus ville beina veien, sier Nicodemus, hette det viktigste for det, og tog det også han sier, brukar det i årene, som han brukte rettelig ofte, sannelig, sier det her. Og dette her var det som fortalte mennesken, at Jesus sier det her, at nå det noe sere tøtninger mye som han vil si, og nå skulle det lusta særlig vel. Og dette var også sannelig en tøtninger mye bådskaper som Jesus kom til Nicodemus vi, eller som han taler med han om. Men så det Nicodemus spyr henne denne spørningen, hvordan kan nekker være føtter til han gammel? Men han for kunne fære inn i løy mørsyn av å være føtter. Og vi kunne kanskje spørre, altså, var Nicodemus spørsker ved Jesus, eller han var i øtlen for en så bøtter at han helt at det bare til å fære inn i løy mørsyn at han var blitt gammel. Men det også som heldig til at det som Nicodemus rundt å være måtte vi og i som føren til det, og som man også vil si, to tåser om dette her, Jesus, at være føtter av nødjon. To taler om disse her vuggongto grunnleggjande brøydingene som så nøyo. Jeg vet at det nøyot. Jeg så ikke meg selv som syndere. Nå gjør vi Nicodemus i år, men så kunne vi tukse at han hukse i. Men som jeg så ikke at det umøvelig. Jeg vil ha føtter av nødjon. Ikke som ikke mer, men du kan lykke så vel be med en fullvaksende mann for innat du løy med møyner og være føtter omater. Og Jesus, han skilte på en veien at han kjente Nicodemus, han kjente også hjertestansere, og han skilte ikke bådskapen, den evangeliske bådskapen. Og så teker han det fra en ærersøye, og sier vi han, nå regner jeg om at Jesus verer, sannelig, hadde 5. vers, sannelig, sier det her, verer øyn ikke føtter av vattnet og anta, kan han ikke suttje rydgjegods. Ja, men vi har hatt noe særlig grøyere, kunne Nicodemus sagt, men hva merker dette her som Jesus sier her? Vi er ikke føtter av vattnet og anta, kan han ikke suttje eller komme inn i rydgjegods. Som jeg halder til at det er noe vi døper gjøre. Men her stender det ikke om døp, og ut fra tog som Bibelen annars lærer, suttje vi grøyt at døper hever ikke vi frelse etter å være føtter av nødjon at gjøre. Jeg samfunnet om at
vatten som man talar om i hesen føren, det viser til rønnsan. Hva nøyda vi vatten til? Jo, vi nøyda det til at vaska vi, og at rønnsa vi, mittel anna. Og hentan her tenkan, eller så hoksan hans av lærerne, han kjente Nicodemus allerhelst vel fra Gamla testamentet. Og jeg kan lika nevnt noen vers i Gamla testamentet som viser til dette her. David sier i Salme 1,3 og vers 9 såleis, vi god, rønsa med vi ishoppe fra synd, så vere røyner, tvåa med, så vere kvitare en kave. Eller så vere kvitare en kave. Og Jeremias 4:14 stendur såleis, vaska ønskapen av hjertatøynon, Jerusalem, så tu kan være frelst. Gås lunge færa hesa syndafotlo hoksaner a byggva innan uither. Og 8:3, som stendur i Esekiel, vers 36, og kapittel 36 og vers 25, her god sier det på hendamatan, og jeg skal sletta røynt vatten atikon, så tid vera røyn. Fra allar i eurønsko tykkara, og fra öllun avgående tykkara, skal jeg røynsa tykkon. Og la meg takke 8:3, og i Mosebøkene her, som Nicodemus kanskje kjente særlig vel, begge vatten og eldur nevnt som rønnsande mial. Og i 4. Mosebøk, kapittel 31, og vers 23, her stendet det såleis, alt og i tåler eld, skulle tid leta fære tjøknon eld, så ver det røynt. Tau skal det øysene røynsast vid røynsjevattnet. Men alt og ikkje tåler eld, skulle tid leta fære og tjøknon vatten. Og så sier Jesus vid Nicodemus, vi kan huske oss til det som Jesus vil si vi han til det. Nicodemus, du erst en syndare. Akkurat just som öll ånder, så du måst være rønnsauer fra tunne synd. Og du kjenner til dette vattnet som kan rønnsa. Og da Jesus sier vi til vattnet og anta. Og her kunne vi tidsi 8 vers 3 i Efesosbrevene som sier såleis, om at vattnet, eller at vattnet årgods, det sender såleis, Kristus i Efesos 5, 25-26, Kristus elskar i samkomna, og gav seg sjálvan fyrir hana, fyrir at han kunde halka og rønsa hana vid vattenbænon og i årenon. Til sia, at vattnet som vi kunne rønsa vid, til det året som gonger ut av Guds munne, til vi teka vidtøy og leta kun rønsa av honom. Men vattnet i seg sjalt, eller året, det kan ikke rønsa okkur andema til, og tog det han sier av vattnet og anta, at året til rønsa okkur, og at anden slipper fram og lyvi okkara, og ta vi født omanfra. Jesus, han omettelig grøyer, da han taler om i stingene, ikke minst i tverfyr, nevner han etter, vers 3 sier han kan ikke suttja rujtje gods, og her i 5. verset sier han kan ikke komme inn i rujtje gods. Så til grøy tala fra Jesus, man kan kanskje suttja, eller komme inn i rujtje gods, hette ikke hender vi en menneske at det er født av nødjon, eller født omanfra. Så sier han i 6. verset, ta og føtter av holden hold, og ta og føtter av andan ande. Høyast Nicodemus hei kunna fære inn i lui maursøynar, øyna fra træt, det hei bore til. Hei til ikke hjelp. Han hei vært han samme store syndane for det. Tog at det som født av holden, det holdt. Det synd og holdt, men tog at vi født i synd, og det skal møyre til enn en vanlig føying. Nicodemus måtte være føtter av andanon. Så leser vi det kjente verset at her Jesus sier vi han, undrast ikke at det sier vittig til må føa som nødjon. Nicodemus har kanskje sett rettelig undrende kommer ut, eller rettere Jesus visste at han undreist i resultatet, og tekur det opp at om å føast av nødjon. Og vi lykkes som stedfesta for Nicodemus at han slipper ikke utan hentan sannløygan. Tid må føast av nødjon. Og i 8. verset leser vi så her, vinteren blæser her av vil, og til høyre soe, men du varst ikke kvean han kjemur,
og hver han fer, så vi øynene og kvarjon og føtter av andanon. Han nevner det her, og synes gata føra verset, kanskje vi kunne si. Jesus nytti annars ofta naturlig fyrirbrygg til å lyse antallige sannleikar, og her lyser han frelsene ved å tale om vinden. Vi sier ikke frelsene, vi ber en eion. Vi sier ikke øyne personer som så at han vår frelstor, men vi sier virkningene av frelsene, lika som vi sier tar av vinden. Og vi kunne si så løys at suttjas ongar avløyngar, ongen avvakstor av frelsene, kan må spurnartekjen setas vi gos våri vi frelsene. Så leser vi det i nødgjende verset at Nicodemus sverar hon så løys. Nicodemus sverar i honom, gos kan dette være? Og vi merker at Nicodemus, han hever ikke skilt frelsevegen enn, men det er tidlig som at han börjar av blottna och han vill vita mer om det här som Jesus säger dem fra och kommer till en asannan av sin spurningen om frälsarna. Och tar det Jesus svärar på händamattan i vers 20. Jesus svärar i honom, du var lärare i Israels och varst i kjetta, hatta som jag nämnde i Johanne. Det tids kanske till att lyckas som att Jesus, han sin herror och bönt fram vid han. Og til kanskje øysen til som vi øya av vera, vi kvann annan til vi tås om det her vi frelsene, og øysen vi som pratika, og jeg kanskje vera om bare bønt fram, lykka som Jesus verda, han vurste av nøyene, men han vurste sannelig øysen av avløyingene av at man ikke tror. Og tog sier han øysen vi han her, at to lærer og to vurste kjøttar, og i neste verset han kanskje lykka point fram vi han til han sier i 11. verset, sannelig, sier det her, vi taler til og vi vita, og vi vittner til og vi vita å se, og til teka ikke møte vittnesbord i okkara. Han point fram vi han, annars dette nok så avhåverst vers, vi til at Jesus knapplega fyrir fra å si til å si vit. Jeg skal ikke rette mer ut av annen til at det kunne tøyt da at han her husker om atlan godtehommen som var 30 personer, men at han brukar året vit og hesen føren. Men i øtlen føren så det her som Jesus sier vi han, og så helder han fram i vers 12 og sier vi han, trykva tid ikke ta i et helvetikken om til og i høyre gjørende til. Hvordan skulle tid ta trykva om et helvetikken om et himmelska? Jeg halde det som Jesus huksar om i Jesu føren, til vi vurjan tog som har gjørende til, helst det som han tåsa vi han om framan undan, om føying, om hold, om vatten, og om vind, og til han ikke skilte til jørsk og dømene som Jesus kom vi. Hvordan skulle han så kunne skilja til himmelska, eller tar andal i lotnar? Men så det til at Jesus fer til øyna kjenta søv, og kanskje Jesus har huksa det her, vi kunne huksa så løys, hvordan skal jeg få han å skilja evangeliet? Og så det at han fer til disse søvnene som vi leser om i vers 14. Ans og Moses lytte opp armen i øyemørkene, så skal menneskesåneren være lytter opp, vers 15, for hvert han som tror skal ha evet liv og i hånden. Og her det til at Jesus fer akter i 4. Mosebok, som Nicodemus kjente vel, og i søvnene i kapittel 21, hver Israels folk, de knarra og måtte gode, og satt honom møte, og Moses i møte, og så lett god øyter ormar komme middeltara, og de blir biten, og de blir sjuk, og de døye, og så det at Moses blir for dem, og god blir han røysa en kåparorm opp, og i øyemørsene, og ta i menneskene hukte av denne kåparormen. Hvert han som hukte av kåparormen, han var fruskur. Og til det som stender i vers 15, for hvert han som tror skal ha evet liv i hånden. Han teker dømi herfra, de ble frusk av de plavene som var kommet i deg, og så sjukene, og det var hvert han øyne som gjør det til, men i mån til at kunne vi si som mennesker, og i mån til at det som oppad det bedre til det
at vi er hitje av Jesus, ikke best være friske og sjuke, men vi får et evigt liv. Ikke best grøying, som gammelt altså mente, men et evigt liv. Det er det som han tåsar om i hese versen. Og så igjen kommer vi til det verset i Bibelen som det kjenteste, da Jesus sier vi Nicodemus, og i verden første, jeg hørte det her, verset, «Tog så elsker i god høymen, at han gav sånn sånn hin øynbarna, for at hvert han utror han skal ikke fortepast, men heva evet liv.» Hette er et kjent vers, og vi kunne ta seg øyla lunge om det, og det er så underfullt, og her stendelsen er godt, men let meg lykke teka til som vi kanskje kunne kalla for til kjeilige og i som versen om først. Og til til at Jesus sier at skal ikke fortepast. Det vil si at det blir til at fortepast. Hva sier Jesus ikke bare tann og trura med skal ha evet liv? Jo, det er tog at det blir til at fortepast. Og det merker at vi er kort og borste fra gode og i atler æver. Og vi leser om metallige nekv om det og i Bibelen. Nekva steg leser vi om tandem som skal komme i hentan heim, og til dømes i oppenberingen om de som ikke var oppskrivet i Lysens bøk, de var kastet i eldsjekven, og så framvegis. Det er nekv og metallige alvarsom ting vi kunne tidse fram, eller sannløykar, om det her er fortepast. Men vi kunne så glede oss om dette verset, og si hva stender annars i som versen? Jo, her stender, «Tog så elsker jeg god heimen», og vi kunne kanskje spørre, «Hvor elsker god hentan heimen?» Hette nekket elsker? Her grunnet om det. Det kan hitte noe om oss, og suttja, og øyne inni oss selv, ikke alt han bæra øranska. Hvor elsker god heimen? Hvor elsker god te? Jo, det tog at han skapte heimen. Det han skapte til. Han hikker nyer, og han elskar til vi en evig kærliga, og han vil så feien komme i samband vi til og et kvars menneske og hese gjør. Det som stender til at han elskar henne så nek, at han gav sånn hin øyne barna. Her så nek hva sier om dette, God skapte alt så underfullt. Synden kom inn, vi vente okkom kvørsen ved, God måtte gjøre også vi heter, og det gjør det han øysene. Og fra evig tøyen har han lagt øyne atlan, som hentan, jeg skal sende sonmåen, og så kom han. Han gav sitt egna liv, her nere av hjørene. Og så stendte fire at kvørtan. Kvør det? Kvør kvørtan? Det to. Og til Ødel kunne være frelst. Det ønsken undantidsen. Gosse ringer en så Og til mange som blevet frelst, ta et her finnes fætter akkurat i Hessenbauen årene og i Johannes 3,16. Som stender i vers 15. Og i barnversen, kvør tann. Og så leser vi et kvør tann og i tror han. Og så det til. Hvert til at trykva. Til jeg er einfalt, og det det øsne. Det einfalt. Du skal bare trykva. Men atle spørningen, hvert til at trykva av Jesus? Jo, det at seta så et anlitt av han, at lyde av, at trykva av, at det her som Jesus gjør det ut av krossen, at han døg og blå hans rann her ute, og han røpte, det er fullgjørst. Det nå mye til at det i stedet for å fortepast skal hava et evigt liv. Og til det som Jesus sier, skal ikke fortepast, men hava evigt liv. Så ender han at her kjente verset her. Og så stender det i 16. verset, ikke sende god sånn sin i heimen, for at han skal døme heimen, men for at heimen skal være frelstor vid honom. Vi leser, som hvis den langt har nevnt, for at det sendes ofte om at Jesus var sentor her nye av hjørene. Aktor minner han nok nå at God sendte han. Han kunne ha sendt han at døme heimen, så at heimen har jo vendt seg bort fra honom, men han sier ikke sendte god sånn sin i heimen, at døme heimen.
men er frelse heimen, og til at han elskar okkom i sånn evige karleganen. Vers 18, tann trur han ver ikkje dømtur, tann ikkje trur langt dømtur, tog han hever ikkje tro av navn øynbarna sånne gods. Han teker at det er oppadur, tann trur, men her bøyder han mennesker øyla grøtlige og tvarflokkar i vers 18. Tann trur, og tann ikkje trur. Og så sier han at han trur, eller at han ikkje trur, han langt dømtur. Det er veldig alvarsamt, og så kan man si, kanskje onkel også sier, ja, men hva så ødelvån ute. Nei, ødelvån ikke ute. Du dømeren ligger av der, så langt du ikke kommer til Herren. Men dømeren, vi kunne si kanskje på tammaten, at han kan avgildast, eller som det også kallar det for, omstøydast. Bølteren ligger til mennesken, han til okkon. Velja vi at trykva, eller velja vi ikke at trykva. Trykva vi får vi nøye og sleppa til himmels, trykva vi ikke vera vi dømt og fortepast. Og så sier han vers 19 at hette dømeren at ljøse kommet i heimen, men menneskene elskar av myskre mer enn ljøse. Tog i versk tørre våren. Vi kunne si kanskje heter det nok så løyevers, at løye at ljøs kan være en dømer. Men just således det. Til ljøse kommer fram og avduker det jo rønskene. Og så er det en dømer over løyvåkere. Vi kunne kanskje tidsda ved en rume som øyelig skyte og avruttelig og fullt av rønsker, at så langt du mist, ja, men så var det ikke om etter, men tar vi så tentra, så var det en dømer over dette her rommet. Og så er det vi her, da ljøset kommer inn over løyvåkere, så var det en dømer over det som sast. Og menneskene elskar om myskre mer enn ljøse. Av natturo elskar vi myskre mer enn ljøse, så vi vil ikke at sint og øranska skal komme fram i ljøse og suttjast. Og det just det som Jesus sier i vers 20. Hvert han og gjør ilt, hætar ljøse, og kommer ikke til ljøse. 4 verskansere skulle ikke være åpenbæra. Og så sier han, det er forløsende i vers 21, at tann og gjør sannløygan, kommer til ljøse. 4 verskansere kunne være åpenbæra, at de gjørt og gode. Tann og gjør sannløygan. Hvor gjør sannløygan? Det tann som vil virkjenne det som Jesus sier i kapittel 14, veveren, sannløygen og løyve. Tann og kommer til sannløygan, kommer det å si. Han kommer til ljøse, og tann ørenska, tann synd, som vi tar gjørst, og som gjør at vi av til forteping, hun vil tidsen bostor, tog vi kom til Jesus, og så vi av til himmels. Nå tar jeg nok langt om den 4. parsten av sånn her kapittelen, og jeg skal lykke nevne synder om den 17. parsten, som er det skjøneste vittnesbord Johannes døybara. Johannes døybara. Vi halde at jeg er ferdig å lese bare disse versene, resten av kapittelen, og bryr fra vers 22. Det stender såleis. Etter dette fører Jesus og lærersvenner hans om Judealand, og han fører her vidtøymon og døpte. Men eisen Johannes døpte, og i enon, stort fra Salim, tog her var nekk vatten, falt ikke kom her og lette seg døypa. Tog ta var Johannes enn ikke setter i fengehus. Nå var strøy mellom lærersvenner Johannes og en jøda om rønnsan. Og tog kom til Johannes, og satt vi han, Rabbi, han som var tjatt her, hinne med Jordan, han som togast vittnesbord, nå døyper han, og alt kom til hans herre. Johannes svarer, mennesker kan ikke få utan til givet av himmelen. Tider sjølver vittnemøyne, at jeg sier, jeg ikke Kristus, men jeg sender ut undan honom. Tann og hever brorene brukkommeren, men viner brukkomsins, som stender og luster etter honom, glede størlige vi rødt brukkomsins, henta glede møyn nå våren fullkommen. Han skal vaksa, og jeg skal minka. Han som kommer omanfra iver øtlån, han som av hjørne, og taler av hjørne. Han som kommer av himmelen,
iver ötlun. Ta og han hever seg og hørst vittnar han, og ungen tekur i møte vittnesbord i hansara. Han som tekur i møte vittnesbord i hansara, hever stedfest at God sann åravur. Tog han som God hever sendt, talar årgods, God gjør ikke andan etter male. Feiren elskar sonen, og hever givet honom alt i hånd. Tann og tror at sonen hever evet liv, men tann og ikke vil luja sonen, skal ikke suttja livet, når røye gods, vil verande iver honom. Og i stotten, hva kunne vi lære av sin her søgneste av vittnesbordet Johannes her? Jo, først var det her at som vi leser, at dette var søgneste vittnesbordet Johannes her, og som vi vet fra evangelion, så ble han tidsen, og han ble satt i fengehus, og han ble holdsøkter. Og det som vi kunne tenke ut fra tog, og også om til at hese mæveren, som God har kattlet til en særstakka oppgave, han var tryggvår lyga til endan. Og vi kunne lære et helt trofeste, som øyra sermerskja okkon, og i tjenest og fyrir herran, vi halde av høyas medgångt, og det gjør de han. Han ble vi, og dette var hans søgnaste vittnesborer, som det stender her. Det neste til at vi sier til at hese lærersvennen til Johannes, som la oss ta komme til Johannes, og sier vi han, varskvært, nå lærersvennen til Jesus tar døypa, og det nekk flere som kommer til deg, og vi merker det her, det som vi kan lære av det til å hente en øvensjukan som kan komme inn, tog det kanskje ganske bedre til øren, eisne og i andalien høpe, og så får vi det hoksa, hvor gang det ikke vel kommer her, selv om det øyne det hitjen i okken, selv og sier, noe galt i mine løyve, men lette ångan det bli til det her, at vi ble øvensjuk om at det ganger øren bedre, bare og i andalien og i tøymelien høpe. Som onkel har sagt, øvensjuka den ringaste sjukan som i heimen. Jeg kan lukka nevna om Paulus, da han satt i fengehuset, vi leser om det i Filippebraun kapitel 8, at han fikk vite om mennesker som prætika og av øvonsstenta, men Paulus sier bare så løs, da sender Filippebraun 8 og 8, hva så Kristus vil ta prætika og gossu vil den for 8 eller sånn, og til jeg glever om. Jeg skal øsne framvis glede meg, så han øsne av fyrdømme fyrjokken og hæsen økjennom. Det som vi øsne kunne lære av som versen som jeg leser til søgnast, det hæsen eimjuk løgjen som Johannes døyparen viser. Ta i hans værer over 22, menneska kan ikke få utan til givet av himmelen. Vi mennesker jo ikke i okken sjølven. Vi finner alt givet fra gode, alle okra evner, og alle okra kløkskap, og hva det nå kan være. Vi tar ikke av råsaken, av hverst som man sier, vanlige mennesker, eller som tryggvante mennesker. Og han sier så i vers 28, «Tid sjølver vittne mine, at det sier, jeg ikke Kristus, men sender ut undan hon. Han visste flere fra åheter, selv om kanskje det var de som begynte å holde til, og han kunne kanskje være frøst over til at bare tidser hese ærene, men sannelig at det gjør det han ikke. Og så lukker jeg nevne til verset her, som heter 22, her det sender, «Tann og hever brorene brukkommeren, men vi når brukkomsens som stender og luster etter honom, glede størrelig av rødt brukkomsens, henta glede må nå våren fullkommen.» Og jeg halte det så vekkort at han tåsar om brorene og om brukkommen, som øsne og i nødvendighetsmentet vi visst av samkomman, broren, de som sykker av Jesus, og brukkommeren som Jesus Kristus, som akkurat brukkommer. Men her kallar Johannes døyperen seg for vinor brukkomsens. Og til øysen til som vi kunne huksa at vi kunne kalla okkon. Og han gleder størrelig i etter. Og de som kjenner Jesus, de viner hansara. Vi kunne alltid fære til hansara, tala vi gjennom allting, som viner omgangsvin, stendet i gamla testamentet. Og han sier det her, han skal vaksa, og jeg skal minka. Johannes i høyla tidsi hever en ometelige underfotla og lærerøyga kunnskjer eller frabåan om til høv og tiggen og til høv og støv som Kristus
hever. Han kallar han brukkommen. Han kallar han for vers 31, han som kommer åman fra og iver øtlun. Og i vers 34, han som god hever sendt. Og i vers 35, færen elskar sonen og hever givet honom alt i hånd. Han gjør gode og frelser okkara alle ærena og gjør seg lytlan. Han skal vaksa og jeg skal minka. Og så kommer vi til det sørste verset i det. Han og tror av sonen hever evet liv, men han og ikke vil luja sonen skal ikke suttja livet når vrøye gods vil verande iver honom. Ofta tar vi til høyre taler, så vera Johannes 3:16 og 36 lisen, og til 2 kjent vers, eller til 16 er kjentare, men legger mest til at det sier Jesus, vers 16, hetta verset sier Johannes, vers 36. Det skal ikke legge noen tøtning i, men vi kunne spyrja her til senast, eller jeg kan spyrja, vil du, eller vil du ikke? Han og ikke vil og sonen skal ikke søtja løyve, men han og tror han hever evet løyv. Om ikke du vil trykke av Jesus, stender her, så vil det vrøyegods verande ivet her. Det en olvar som samer båskaper, men så løys endar hesen kapitlen, og så løys vil jeg øysne enda ut det. Evet løyv, etla vi vrøye, til det som stender i bøye, men nøyen framveis her, og øyne hver kan teka vi møte Jesus som sin frelser. Og det vil jeg også be til om at gjøre om du ikke har gjort det. Vi skulle be sammen. Gå feir, vi takkar deg for at vi da kunne være atter til en bibeltøyme her i Iktos, og takk deg for tøyne nøye og tøyt år, og at vi kunne lære av hesen her. Vi takkar deg for at du elskar høyme så at du kom til nye og dødja for okken. Og om det skulle være så en ekkert kjett her ute i omkring stov og ikke å takke møtet her som sinne frelsere, så blir det om at gjøre en slik og nøye til at vende seg til tøyen, og du teker i møtet øynene og kvarjen. Vi legger alltid tøyene henter, og ber det om å sikne kun øynstekken, sikne land og folk, og vi takker til her ut tøyene navn. Amen. Så halde jeg for at nevna til at hesen bibeltøymen, han vil den sørste kjømmer i år. Nå for at jeg halde en litt jólafrøytøy, kanskje vi kunne kalle det, på Trudjaviker, og så vil vi neste bibeltøyme om god vil, migdagen 8. januar i 2014. Så jeg ferdig at ikke ødelen en gledelig jul, og etter herren noen røykelige sikne nødkjør. Og så ferdig jeg også i det at enda vi at synge en sang, og jeg også om at synge en sang som nevner om dette, og i det første versen, det her som hendte i Bethlehem, da Jesus ble født her. Og det stender så løs. Jesus, min Herre, og i Bethlehem la, og i øyne kroppo av fatakonstra, føtter til spott og til sorg her at få, elsker jeg med, ja med. Det er røyna sinja, hentan sanjen. Jesus, min Herre, og i Bethlehem la, og i øyne kroppo av fatakonstra, føtter til spott og til sorg her at få, elskar jeg med, ja med. Elskar jeg med, ja med. Elskar jeg med, ja med. Føtter til spott og til sorg her at få,
älskar je mig, amen. Jesus, min Herre, a Golgata trä, kjøpte mitt tøyer, min sal, frelst i det. Underfull, nøye vær tæ, løy fire meg, amen. Løy fire meg, amen. Løy fire meg, amen. Underfull, nøye vær tæ, løy fire meg, amen. Jesus, min Herre, hin samme han vær, som ta han foran beisindar og nær, så leies løyta je han etter mer, kattla je me, amen. Kattla je me, amen. Kattla je me, amen. Så leies løyta je han etter mer, kattla je me, amen. Jesus, min Herre, skal komma nu kjøtt, fast hans år, og hans lyfte så søtt. Minnes det her, så biren mer løtt. Ja, han skal høynta meg. Ja, han skal høynta meg. Ja, han skal høynta meg. Minnes det her, så biren mer løtt. Ja, han skal høynta meg.